Gratulerer med vel gjennomført. Takk skal du ha. Hva heter du? Frank Edqvist. Er du fornøyd med dagens løp? Nei, ja. Hvorfor er du fornøyd? Jeg sa nei, ja. Men jeg er syklet for sakte, men jeg har ikke hatt ondt noen plass, og alt har gått bra. Ingen uheld, så jeg har vært helt konge. Hei! Hvordan har forholdet vært over fjellet i dag? Fantastiske forhold. Det jeg tror jeg er en av de beste. Ikke for varmt, sol og fint vær. Ja, det er helt nydelig. Var stemningen bra? Ja. Tusen takk. Ja, vær så. Gratulerer med gjennomført løp. Hva heter du? Olav Sveum. Er du fornøyd med dagens løp? Ja, skikkelig bra. Skikkelig fint å kjøre. Og datteren har vært nummer 3. Ja, bra. Er du glad for at Birken er tilbake? Ja, kjempebra. Jeg har sett dem på det. Jeg har hatt egentlig en kjempedag. Jeg har hatt masse krefter hele tiden. Jeg er skikkelig fornøyd. Var forholdet bra over fjellet? Ja, ja, ja. Fy faen. Enormt bra. Jeg er bare å gønne på. Jeg har så mye sjokolade at vi får nesten ikke prate. Tusen takk. Gratulerer med vel gjennomført løp i dag. Hva heter du? Stig Koteng. Er du fornøyd med dagens ritt? Ja, egentlig. Altså mål å ta mitt 20. merke, og det tror jeg er klart. Gratulerer. Da er du fornøyd med dagens innsats. Oh yes. Det hjelper jeg. Var forholdet bra over fjellet? Ja, veldig bra. Det har ikke vært så bra på lenge. Så skikkelig moro å sykle i dag. Jeg kan egentlig bare nyte turen. Er du fornøyd med at Birken er tilbake? Ja, og det er så digg. Veldig bra. Tusen takk. Gratulerer med vel gjennomført. Hva heter du? Simen Eriksen. Er du fornøyd med dagens ritt? Ja, jeg er egentlig det. Det er jo bra tur over. Men det er tungt da. Var forholdet bra? Ja, veldig. Det kunne ikke blitt så mye bedre. Så du er fornøyd med dagens innsats? Ja, må si det. Har du syklet Birken før? Ja, 7. gangen. Ja. Så du er glad for at Birken er tilbake i år også? Ja, veldig. Tusen takk. Gratulerer med vel gjennomført ritt i dag. Hva heter du? Willy Juhl Pedersen. Det er min 11. klasseseier i dag. Gratulerer! Da er du fornøyd med dagens innsats? Nei, bortsett fra velt, så er jeg fornøyd også. Hva skjedde? Nei, det var ned fra tidlig skramstadsetter, så det ble litt mange rytter og litt løst der. Akkurat nå skulle vi akkurat til å kjøre utenfor bakkene. Og da kom vi for langt ut. Jeg har slitt litt med litt kramp i leggen, tror jeg, men det gikk jo greit. Jeg greide jo å ta igjen deg etterpå, da. Ja, faen, jeg skjønte ikke riktig hvorfor at jeg tasserte den der i... Nei, du ser her, Og hvor var du ramlet? Ja, den bakken ned fra Skramstad ned til Ufos. Der som det går som fortest, eller? Ja, så gikk du søren jo det. Jeg er sleit etterpå nå med litt kramp i leggen. Ja, du er faen, du er sterk. Bedre. Jeg har sikkert noe med å gi meg, for jeg sikkert, men så begynte jeg å bli bedre og kjørt litt, så ble jeg legget bedre. Så du passerte meg i Rosinbakken, ja. Da var krampe røkken hos meg. Tusen takk! Ja, jo.